fall skal vi ta et regnestykke under hverandre. 642 ganger 3. Og da skal vi sette i gang. Da begynner vi med en av dem. Da blir det 3 ganger 2, som 6. Da setter vi 6 der. Og så tar vi 3 ganger 4, som blir 12. Så setter vi, siden det blir 12, så blir det 2 der og 1 der. Så blir det 3 ganger 6, 18, pluss 1, som 19. Så setter vi 19 der. Og da har vi funnet ut at svaret 1926.